Jeg heter Per Ivar. Jeg utdannet sykepleier. Og jeg jobber på akuttbilen her på Røros. Arbeidsverktøyet mitt om dagene, det er utstyret som jeg har bak i bilen her. Og det er blant annet hjertestarter, en multimonitor, som kan kommunisere med sykehus, så jeg har anledning til å undersøke pasienten hjemme og kommunisere med andre profesjoner inne på sykehus. En typisk hverdag for meg, det er at når jeg kommer på jobb, så skal jeg kontrollere utstyret jeg har i bilen. Og så vet jeg aldri når alarmen går, og telefonen kan ringe, og det kan være spørsmål om å hjelpe til både hjemmesykepleie, sykehjem, ta blodprøver, ta et hjemmebesøk, ta en EKG, hva som helst. I jobben min så vet jeg at jeg gjør en stor forskjell for veldig mange. Jeg er med å redde liv, men samtidig så er jeg den personen som folk kan støtte seg til i veldig vanskelige situasjoner. Og det er det som gjør jobben her meningsfull. Jeg har jobbet som sykepleier i over 20 år, og en hverdag fylt av fart og spenning og masse omsorg har ikke angret en dag på valget mitt jeg tok når jeg skulle bli sykepleier. Vil du bli min nye kollega? Søk sykepleien!